skal vi til Askelands hus ved Soria Moria. Espen, har du fått på plass den nybakte verdensmesteren? Jeg har fått Petter Northug i sofaen sammen med Martin Jonsrud Sundby, som jo gikk inn til en fantastisk femteplass. Vi skal ikke glemme det i dag heller, men vi må selvfølgelig starte med å gratulere verdensmesteren. Takk. Grattis. Er det litt sånn nå, Petter, at tre dager med irritasjon er over? Altså, jeg vet du var litt glad for sølvet, men en smule irritert i tillegg? Man var veldig glad for sølvet på torsdag, men jeg har jo tenkt litt i ettertid på hva man kunne gjort annerledes. Så man liker å tenke på sånne ting, men jeg tror det var bra for meg. Jeg trengte med sølv. Jeg er fornøyd med det, men samtidig så ligger det en sånn... Jeg tenkte litt, eller du tenkte veldig mye, egentlig? Ja, jeg tenkte veldig mye, da. Så jeg tror det er bra motivasjonsmessig for meg, for det gjør meg ekstra tenkt neste løp, da, som var i dag. Så det, sånn sett så tror jeg det var positivt, da. Martin, vi blir jo veldig bortskjemte, vi som sitter i hvert fall her oppe og får alle norske medaljevinnere, men jeg har sjelden sett en som var så glad for en femteplass. Ja, det er sant. Jeg var ufattelig glad for at jeg klarte å komme meg så høyt opp i dag. Og det er mitt beste resultat på en fellesstart noensinne, og så klarer jeg å få til det på en 3-mil i VM i Holmenkollen. Så mange var skeptiske til at du skulle gå? Ja, noen i hvert fall. Folk har jo ikke helt troa på skøyteegenskapene mine, og det skjønner jeg med det jeg har prestert opp igjennom. Men jeg jobba utrolig hardt med det, og tatt det veldig seriøst for å nettopp klare å være med og jobbe og kjempe igjen på en duatlon-distanse. Derfor var det veldig stort for meg å klare å komme som meg så høyt opp i dag. Gutta, før vi går videre nå, så syns jeg vi skal skru tida litt tilbake og se en gang til på den innspurten, for den var så rå. Og nå går Northug til, og han er sterkere enn Heller her. Kommer først inn i denne svingen. Og Heller får en lang yttersving rundt her. Vi får se på Willefsjanin, han er helt på bakkesyndromet, så smeller Northug til på flata. Og får noen meter. Ja. De klarer ikke helt å svare. Det strekker seg ut. Northug ser sterk ut. Ja, ikke jubler for tidlig. Det er ikke snakk om jubel, men han får det at de mente han skal. Det skal bli vanskelig å ta igjen Northug på det oppløpet. Når 10.000 av nordmenn skriker av glede og lykke og heier Northug fram. Han har kontrollen nå, Petter. 100 meter igjen. Suser inn på oppløpet, Petter. Som har et enormt trykk på seg. Han kom til VM uten å ha vært cupseier. Og nå vinner han når det gjelder som mest. Nå setter han det på plass. Willefsjanin heller. Alle sammen. Northug er verdensmester i Oslo i Holmenkollen. Herlige bilder. Jeg så du likte å se dem nå. Du har ikke sett dem før? Nei, ikke sett dem før, så det var artig å se dem. Du får alltid et annet inntrykk når du ligger foran der og går først, så du vet jo ikke helt hvordan det ser ut bak og hvordan det ser ut på TV. Så det er artig å få se TV-bildene nå. Jeg la merke til ved flere anledninger i dag, da dere nærma dere stadion, så lå du ganske langt nede, og så kom du inn mot tet igjen. Så leste jeg at det var egentlig for å ta litt hensyn til senior Northug. Kan du fortelle det litt nærmere? Jeg var litt kødd òg, men jeg vet jo at han er en av dem som ikke liker at jeg koser meg i bakre del av feltet. Og vil helst se at jeg har litt foran og har litt mer kontroll, men jeg må Det samme gjelder jo trene Djupvik, som òg liker dårlig at du ligger så langt bak. Han blir lettere nervøs. Det var det bare jeg som liker å ligge der, egentlig. Så nei, men det funker jo for meg, og det har funka for meg alltid. Så jeg kjørte mitt opplegg i dag òg. Det er mange øyeblikk i løpet av en så lang konkurranse. Jeg tenker spesielt nå på denne bakken bak det som nå heter ikke Gratishaugen lenger, men VM-haugen. Helnerbakken. Unnskyld, Nordturbakken, kanskje, etter i dag. For der hadde du tydeligvis bestemt deg. Ja, altså jeg vil jo ha den andre posisjonen der, gjerne over toppen. Og jeg ser jo at Helner kommer, og han har jo plass til å gå forbi, men jeg tror han var veldig sliten. Og samtidig så jeg kan gå fortere der, men jeg vil jo spare så mye krefter som mulig av. Men ettersom Willefsjanin var så hissig på å være først opp der, så var det det som passa meg bra. Så det handler jo først og fremst om å være i en god posisjon der inne på stadion, for det er jo tett. Og så skjer det veldig mye. Dette er noe helt annet enn en individuell start som er på tirsdag. Dere kanskje kommuniserer, dere skal holde kontroll på konkurrenter osv. Men så registrerer jeg det at du sier at du underveis i en sånn konkurranse sier stygge ting inni hodet ditt. Jeg kan kanskje ikke oppfordre deg til å si de stygge tinga, men hva er det dreier seg om? Nei, det er jo litt forskjellig hvordan folk jobber mentalt under løp, men
barneskiring, ikke sånne ting. Nei, det ikke sånne, løp, nei, sånne kommentarer, men jeg prøver å gi meg selv motivasjon, og jeg vet jo hva som fungerer. Og klart, det handler om å være knallhard på slutten her. Du må ha det vondt. Du kommer ikke første mål hvis du ikke har det vondt. Så. Jo, men er det bannskap, eller er det motivasjons... Nei, det er nok mye motivasjonsting, og det er veldig forskjellig. Martin gjør en ting, jeg gjør en annen ting, og begge fungerer veldig bra, så det handler vel om å finne sin linje. Hva gjør du da, Martin? Snakker du til deg selv underveis du også? Jeg prøver å fortelle meg at det er godt å ha det vondt, da. Og at jeg kan ha det enda vondere enn det jeg har det nå. Og stort sett så pleier det å hjelpe meg, men av og til så har jeg det så vondt at jeg har lyst til å ikke ha det så vondt lenger. Men det er forskjellige teknikker, som Petter sier, og jeg har jobbet mye med det i vinter, og føler jeg har fått mye igjen for det, og følte dagen i dag ga meg et lite svar på at mental trening hjelper det. Jobben med å ha det vondt. Det er i sånne øyeblikk jeg er glad jeg har en annen jobb. Mange følelser i sving på en sånn fantastisk dag, ikke minst etter målgang. Det er slik publikum er vant til å se Petter Northug. Verdens beste langrennsløper og skisportens aller største rockestjerne. Men tøffe gutter kan også gråte. Slik Northug gjorde etter målpassering. Petter! Yes! Ja. Yes! Ja. Her! Der er vi! Det kunne ikke vært bare det. Nå kan du nyte det. Røys deg. Yes! Yes! Her! Du vant! Ja. Men historien startet en time tidligere. Enkelt og lett! En optimistisk trener likte det han så av dagens 3-mil. Er bra, gutter! Bra, gutter! Nå er vi med! Fram i feltet! Bra! Fram i feltet! Men så begynte Morten og Djupvik og Eirik Myhr Nossum å bli rastløse og stresset etter at kanadiske Alex Harvey stakk fra hovedfeltet og fikk en solid luke. Han er Harvey. Ja, han er foran, ja. Som vanlig så har ikke Petter visst seg noe. Spesielt enda, i hvert fall. Så du er rolig? Ja, utåndet er veldig rolig. Jeg er litt sånn halvnervøs, hvor jeg hele dag. Men Harvey holdt ikke lenge. Tord Asle Gjerdalen gjorde igjen en god jobb for det norske laget, og dro Petter Northug opp i teten igjen, slik han har gjort tidligere. Akkurat nå er litt, ja, nå er jeg nervøs. Kom igjen nå, Petter! Det er nydelig, Martin! Kom igjen! Kom igjen nå, gutter! Petter husker å få med seg i hendene! Kom igjen nå, Petter! Kom igjen nå! Bra, Martin! Kom igjen! Petter har 3 meter på Øresand. 10.000 av nordmenn skriker av glede og lykke og heier Northug fram. Ha kontrollen nå, Petter! 100 meter igjen! Suser inn på oppløpet med Petter, som har et enormt trykk på seg. Han kom til VM uten av verdenscupseier, og nå vinner han når det gjelder som mest. Nå setter han det på plass, vil ikke ha den heller. Holde sammen, Northug er verdensmester! Landslagstreneren fikk se og ta del i Petters innerste følelser. Stå opp nå. Bra, reis deg opp, Petter, ikke blir rolig. Det er bra. Hæ? Er du her? Jeg svimmer. Jeg vet ikke, hvor er steg? Hæ? Å, fy faen, altså. Ja, nydelig. Ja, det er bra. Har vi klær, eller? Ja. Ja, Petter, så vi både gliste litt og så litt forlegen ut her vi fulgte disse fantastiske bildene. Men for å ta det litt alvorlig også, da, så forteller jo det her mer enn noen ord hva som ligger bak i forhold til følelser og alt man har på en måte investert for å få til den store drømmen. Ja, det gjør det. Det er jo noe man visste jo for noen år tilbake at det skulle være VM i Oslo. Klart det
som løper som jeg legger det største presset på seg selv. Man ønsker å få med seg et individuelt guld fra det mesterskapet her. Og klart man lykkes, så det både klart, det jo lettelse like mye som glede. Og ja, da kan det, som det så ut her, gå litt over styr. Og jeg vet ikke, Martin, har Petter nå et imageproblem i fortsettelsen? Det var en ny side for de som ikke er i de indre sirkler, dette her. Ja, dette har ikke jeg sett før. Og så hørte jeg han felte en tåre på pallen i dag også, så dette ja. Blir jo mye... Han skal få tyn for dette her. Ja, det er vanskelig. Det er mye som skjer i løpet av døgnet. Du snakket jo om på pressekonferanse tidligere i dag at du i går som en del oppladninga så på videoklipp med gamle helter vi alle har et forhold til, både Dæhlie og Alsgaard for å nevne noen, men ikke av deg selv. Og det stusser jeg litt på, for veldig mange gjør jo det. For eksempel gull fra i fjor i Vancouver. Ja, nei, det for meg så funker ikke like bra. Jeg ikke noe glad i å se klippet av meg selv. Der. Jeg kan gjøre det for å studere teknikk, spesielt i avslutningen. Men jeg synes det mye mer motivasjon i å se på mine idoler fra når jeg var ung. Og det var dem som drev meg fra meg, og dem jeg synes det var artig å se på. Så klart å se tilbake på sånne bilder, det gir en litt sånn indre drive, da, som jeg tror kan være et litt sånn krydder på, for det motivasjonsmessige under et mesterskap. Du, en ting jeg gjerne vil ha svar på nå helt på tampen. Tirsdag, 15 kilometer. Ryktene går jo på at du ikke skal gå den 15 kilometeren. Hva skjer? Nei, det var teknisk i dag etter målgang, så mange har jo stilt spørsmålet før i dag. Så vi skal... Jeg tror vi må bestemme oss allerede i løpet av kvelden. Men sånn her og nå da? Ja, altså jeg ønsker alltid å gå alt, ikke sant? Ja, så men, du vil faktisk helst gå på tirsdag, så det er opp til trenerapparatet? Det er litt opp til trenere og sånn, men vi blir nok enige uansett, selv om vi må, kanskje må diskutere det litt. Men ja, jeg tror vi uansett så finner vi en løsning som jeg er fornøyd med, og som jeg tror kommer til å fungere bra. Så Petter, som jeg tror har talent for å bli politiker i sitt neste liv. Martin, du skal gå, garantert. Jeg regner med å få gå på tirsdag, ja. Takk skal dere ha begge to. Lykke til på tirsdag, Martin. Jeg sier det til deg og jeg, Petter. Jo, takk.